Da Helga Hamar i Jølster, født i 1886, vokste opp, hørte karing, spinning og veving med til den lærdommen jentene fikk hjemme. Hun grovkara rulla først med storkaren. Så karar hun med små karar og lager rullar. De små karane har vært bruka her i landet i alle høve siden 1500-åra. De har vært bruka aleine eller som i Jølster sammen med storkaren. Det er arbeidssparande å bruke storkaret. I Jølster har handtegn vært bruka ved sida av vanlig julrock sporadisk helt inn i det 20. hundreåret. Helga Hamar har lært handtegnspilling ved overlevering. Reiskapen er den såkalla rocken, en stav med hakk i til å ha ulla på, og så sjølve handtegn med krok i enden og trisen eller midt på tegn. Hun fester ulla til rocken ved hjelp av en hyssing med trepinne i enden. Så stikker hun rocken innom trøya, dreg ut en tråd som hun fester i kropen på handtegn, og setter snella i gang med høyre handa. Hun lar snella gå til hun når gulvet og stammer av seg sjøl. Det er om å gjøre å god snurr på tegnen. Tråden får snu stykke for stykke ettersom en flyter handa langs tråden. Hun vind tråden rundt handa og så tråd på tegn. Det samme tekst opp at. Hun vippa litt ull av rocken, fester tråden, hun dreg til tråden på tegn, sett snella i gang, vind opp og har tråden på tegn. Snella går fra eller mot hun som spinn etter hva slags snu en skulle ha på garnet. Det er både spann og tvinna tråd på handtegn. Først nystar hun ihop tråden fra handtegn som hun har lagt over føttene sine, og tråden fra et nysta som ligger i en trekopp. Så fester hun trådene til handtegn og setter snella i gang på låret. Snuen på den tvinna tråden må være motsatt snuen på den spunne tråden. Handtegn med snelle av kleberstein, bein eller tre har vært vanlig spinnereiskap fra forhistorisk tid til 1600-1700-åra. Somme steder ble handtegn, slik som i Jølster, bruka ut gjennom 1800-åra og ennå litt lenger. En av grunnene til at han heldt seg var trolig at han var lettvint. De kunne ta han i handa og gå og spinne når de var ute og gikk, enten de var hjemme på stølsveg eller de etter buskapen. Et mye enkelt spinnereiskap er handkroken eller spinnekroken som har vært bruket mellom annet somme steder i Troms.
Den lengste greina sviv rundt inni handa, samstundes med at hun spinner, nøster hun tråden slik at han ligger i åttetall rundt den stutteste greina. Hun hespler garnet på foten. Lengda på hespelen er lik lengda fra fot til kne. Astrid Berg karer og spinner på vanlig rock. Generasjonen før henne bruker helst handtegn. Det gamle var at de tok til å kare og spinne ved helgemess, altså 1. november. De spann først det som trengs til strikking, og det skulle være spunnet til jul, og dine spann de vevende. Den lengste ulla, heilårsulla, ble bruka til varp. Rocken kom trolig til Norge i 1600-åra.